Jeg vil ha hatten min, av professor Hørselløyten. Hatten min er borte. Jeg vil ha den igjen. Har du sett hatten min? Nei, jeg har ikke sett hatten min. Ok, takk allikevel. Har du sett hatten min? Nei, jeg har ikke sett noen hatt her. Ok, takk allikevel. Har du sett hatten min? Nei, hvorfor spør du meg? Jeg har ikke sett den. Jeg har ikke sett en eneste hatt. Jeg stjeler deg ikke hatter. Slutt å spørre meg om ting. Ok, takk allikevel. Har du sett hatten min? Jeg har ikke sett noe hele dag. Jeg prøver å legge dette puslespillet. Vil du ha hjelp? Ja, takk. Har du sett hatten min? Jeg hadde en hatt. Den var blå og... Jeg bryr meg ikke, det er ikke hatten min. Takk allikevel. Har du sett hatten min? Hva er en hatt? Takk allikevel. Ingen har sett hatten min. Hva om jeg aldri får se den igjen? Hva om ingen noensinne finner den? Den stakkars hatten min, som jeg savner den. Hva er i veien? Jeg har mistet hatten min, og ingen har sett den. Hvordan ser den ut? Vel, den er brun og høy, og jeg har sett hatten min! Du tok hatten min! Jeg elsker hatten min.